Endelig var det klart for fylkesmedisningen til uka Møre og Romsdal. Den 19.–21. mars har mange spente ungdommer funnet veien til Eidet kulturhall på Vatnet i Haram. Vi har snekret sammen en liten film med noen bilder og litt lyd, og vi startet filmen med Bad Attitude og Always on the Run. Musikk